for Jesu venner et vennskap kjenner som varmer sjelen og setter fri. Da kommer gleden, da skapes freden og kjærligheten som Gud kan gi. For dette samfunn, det har sin grobunn i Jesu udelte kjærlighet. Her står vi sammen med takk og amen for hans velsignede miskunnhet. De bånd som gjør oss til ett i Kristus er ikke laget av halm og strå, men de er tvunnet av gylne tråder som bare den som er frelst kan få. Så la oss verne og mer enn gjerne stå vakt om det som er skjenket oss. Vi hører sammen med takk og amen all ulikhet mellom oss til tross. De bånd som gjør oss til ett i Kristus er ikke laget av halm og strå. Nei, de er tvunnet av gylne tråder som bare den som er frelst kan få. Ja, de bånd som gjør oss til ett i Kristus er ikke laget av halm og strå, men de er tvunnet av gylne tråder som bare den som er frelst kan få.